Hi. Ja, ja, Herr. Bist du Possen? Eure erste Hansa-Fahrringer? Me wann zum Renner? Ja, der Wille kann schon heller sehen, wann zum Faller. Deine Videos handeln um Erfahrringer, um Erfahrungslaring. Herr Serdere Raphaels Malerie Schulen i Athen. Zum Afbilder in Recke auf Ulde Tidens Greske Philosopha optat i Diskussion. I Centrum stor Platon, zum Grünla denne Schulen, i Ore 387 für Christi Fötze. O Aristoteles, Hans Meest schente Student. Begge tu, visa me Gruppsbroke, victia Aspekte af sine Grünsyn. Platon peke opover, for die Hans syntes, atte finnes en perfekt o überanderli werden af forma, buten vor, wo uvollkommener werden. Forma er ideelle Versioner af tingene o konzeptene, som vi ser rundos. I denne vollkommene werden finnes der ideelle Dreher, den ideelle YouTube-Kanalen, den ideelle Rettferdigheten und den ideelle Scherlichheten. I vor Wirklichkeit sehr wie bare, vollkommene Kopie auf diese ideelle Formen. Der jelde auch so Fossa. Der finds mange Verschellje, Stuche und Små, wo dann sehr den ideelle Fossen öd. Platon sind es, at vor o wirklich forstå werden, mo vi tenke på disse ideelle formene. Aristoteles derimot syntes, nei, det ikke nok å bare tenke, vi må jo observere, vi må jo se hva som skjer rundt oss i verden. Begge to representerer to forskjellige måter å skape kunnskap på. Hvis vi tar utgangspunkt i observasjon av enkeltfenomener for å finne generelle sannheter, så kalles det induksjon. Newton for eksempel har observert et eple som falt på hodet hans, og mange andre ting som falt ned på jorda. Disse observasjonene har han brukt for å utvikle sin teori om gravitasjon. Denne generelle teorien har Newton etterpå brukt for å beregne hvordan planetene beveger seg rundt sola. Det å bruke generelle sannheter for å forutsi enkeltfenomener kalles deduksjon. Matematikere jobber først og fremst deduktiv. De tar utgangspunkt i kjente sannheter for å bevise spesielle matematiske setninger. Det forutsetter ganske mye kunnskap som barnehagebarn ikke har. I barnehagen må vi jobbe først og fremst induktiv. I videoen om logikk vil jeg vise hvordan vi kan deduktiv resonere med barn. Her utdyper vi hvordan induksjon fungerer. Du ser her Maria, som gjør seg spesielle erfaringer ved å bygge et tårn. Det bidrar til hennes forståelse av konseptet høyde. Ble det stort? Ja, se der. Se. Ble det så høyt? Ja, det ble høyt. Og sånn.
Einstein herbrückt den generelle Sannheten at Lyshastigheten alltid er konstant for å utvikle sin relativitetsteori som gjør for utsigelse om svært rare fenomener, som mange år senere har faktisk blitt observert. Einstein har altså jobbet mest deduktiv. Likevel sier han at all kunnskap om virkeligheten begynner med erfaringer. Da han har utviklet relativitetsteorien om tid, har han jobbet på et patentkontor og sett hvordan folk har prøvd å løse et problem som oppsto med jernbanetrafikken. For å unngå kaos og at tog krasjer, var det nødvendig å synkronisere klokker i forskjellige byer over hele Europa. Relativitetsteorien handler nettopp om spørsmålet hva det betyr at to hendelser skjer samtidig. Einstein var vel ikke pedagog, men det var John Dewey. The world is moving at a tremendous rate. No one knows where. We must prepare our children not for the world of the past, not for our world, but for their world, the world of the future. Dewey har utviklet en teori om å gjøre en erfaring. Selv om han mest kjent for slagordet «learning by doing», har han egentlig sagt at det ikke nok å bare gjøre. Vi må også gjennomtenke, reflektere det som vi gjør for at det blir læring. David Kolb, en av Deweys medarbeidere, har videreutviklet denne teorien. Det begynner med en konkret erfaring. For eksempel at biler ruller ulikt langt når de kommer ned en rutsjebane. Barna reflekterer denne erfaringen i det de sammenligner bilene. Og biler? De ser også ganske like ut. Hva er likt med dem? Ja, hva er likt med hjulene? De er ikke alle sammen. Og så er de riktig rekkefølge på begge. Ja, det er seks. Ja, det er seks fire på den. Akkurat. Men hva er annerledes? Hva er forskjellen? Den er fargen. Fargen er annerledes, ja. Hva er annerledes? Den her ja. Det du kjenner også? Den? Ja, hva er med den? Den er tung, og den er tung. Ja, så en bil er veldig tung, og den andre er lett. Men hvis du holder deg sånn, da kjenner du kanskje bedre. Ja, så den ene er veldig tung, og den andre er lett. Barna konkluderer at det kanskje har med tyngden å gjøre at biler ruller forskjellig. Nå må barna gjøre eksperimenter for å sjekke om det stemmer. Ja, så vi kan bli kommet. Kanskje skal vi prøve det i andre rekkefølge? Ja. Det er nummer 1, så skal vi prøve den til høyre og den til venstre. Hvis vi prøver det sånn. Okay, now that makes big the
Bahner hat testet, um der Errecke folgen, fargen eller tyngden, zum Jör at den ene Bielen rüller längre. Wede hat die Jut en ny Erfahrung. Methos. Talla, ohne Valga, ha widere utwicklet Kolbstheorie. Schlieg passa den Bratel Bode Bahnhagen, o Bahnhager Lara Utdanning, sühnes jai. Die Kalla der Ojöre en Erfahrung, den aktive Phasen. Men egentli erbane aktive i alle Phase. Den nye i denne Theorien at den Framhever at der erwikti o dele Erfahrungene. Studentene dele Erfahrungen i Klasserumme. Bana dele dem med andre barn o med voksne. Et spørsmål kan vi stille oss her. Hva? Hva har skjedd? Hva har jeg gjort? Hva har jeg sett? Hva har jeg observert at andre har gjort? Den oransje som kommer lengst. Og hvorfor det? Ja, så det har noe med tyngde å gjøre. Når vi har delt erfaringene, kan vi drøfte dem. Spørsmålet så hva betyr det? Hva meningen med det? Hvordan kan vi tolke det? Hvordan kan vi forstå det? I langsom kino ser vi at bilene ruller ned like fort. Når de på flat gulv, blir de bremset av friksjon. Det trengs mer kraft, her altså lengre friksjon, for å stoppe den tunge bilen på grunn av dens større Trägheit. Bis wir generalisieren, haben wir dann etwas et nüt Begriff. Trägheit. Nächstes Beispiel war nu? Was gör wir nu mit der? Was kann der, som vi har lært, brukes til? Welchen Rolle spielt der i hverdagen? Well, det betyr at vi må være forsiktige i trafikken. For de tunge biler har en ganske stor bremselengde. Når barn anvender sine begreper i hverdagen, gjør de nye erfaringer, og sirkelen begynner på nytt. Hver gang de går rundt denne sirkelen, blir deres begrepsinnhold dypere og begrepsomfang videre. Det altså egentlig ikke en sirkel, men en spiral. Schlick som Brunner ha beskrevet det med sitt spiralprinsipp. The action takes place on a philosophical basis, but you don't know the basis until you reflect upon it later. And that became very much part of my cultural psychology later. But never mind.